Kjære landsmøte. For å bygge landet og skape et samfunn der alle skal med, så trengs det valgseier til høsten. Men det trengs noe mer. Den viktigste jobben gjøres nemlig ikke av oss. Den viktigste jobben gjøres av tømrerne som bygger nye sykehjem, av helsefagarbeiderne som gir omsorg, pleie og en hand å holde i. Den gjøres av dyktige fagarbeidere. Skal vi ha nok av dem i fremtiden, må flere ungdommer velge yrkesfag. Jeg har ikke tall på hvor mange yrkesfagelever jeg har møtt som har fått spørsmålet: skal du virkelig velge yrkesfag, du som har så gode karakterer? Så må man kaste bort et klokt hode hvis man gjør noe praktisk samtidig som man tenker. Hopperen Anders Jakobsen hadde et godt poeng her forleden. Hvorfor tar vi det for gitt at alle som vil satse på idrett samtidig som de tar videregående, må ta idrettsfag og få studiekompetanse? Hvorfor kan de ikke få lov til å ta fagbrev? Det er jo ikke sånn at idrettstalentene finnes bare blant dem som skal studere. I Sør-Trøndelag har vi gjort noe med det, og har hockeyspillere som tar idrettsfag i kombinasjon med elektrofag. Vi har idrettsutøvere som satser på høyt nivå, som får muligheten til å ta fagbrev samtidig. Den muligheten bør ungdommer i hele landet få. Og yrkesfag kan ikke være en blindvei. Har utdanningssystemet vårt færre stengte dører, flere muligheter, blir yrkesfag interessant for flere. Et konkret tiltak for å få til det er å gi studiepoeng for fagskoleutdanning. Det håper jeg inderlig at landsmøtet vedtar i morgen. Det vi holder på med i dag med fagskolepoeng, det er litt som å dele ut monopolpenger. Penger som bare kan brukes i spill, men som ikke duger til spesielt mye i den virkelige verden. Kjære landsmøte, jeg har 15 studiepoeng i faget Bibelen, tekst og tolkning. Det er for øvrig en del av lærerutdanningen min, så de som frykter at den kristne kulturarven skal forsvinne fra skolen når man fjerner den K-en, kan ta livet helt med ro. Men nå er det ikke det som var poenget mitt her. Det faget ga meg viktig kompetanse, og faktisk var det ganske spennende også. Men jeg kan ikke fri meg fra tanken at det er litt paradoksalt at det her, det faget, har vi gitt navnet høyere utdanning. I motsetning, for eksempel, til 4,5 år med fysikk, matematikk, masse praksis, som ender med fagbrev som elektriker. Det sier noen ting om hvordan vi anerkjenner praktisk utdanning. Det burde vi gjort noen ting med. Kjære landsmøte, skal vi klare å bygge landet, så må vi gi dem som gjør det status og anerkjennelse. Vi må løfte yrkesfagene, løfte yrkesstoltheten. Tusen takk for oppmerksomheten.